Dette er helt fantastisk. Det er helt fantastisk å treske på en sti og få klarnet tankene, ikke sant? Imellom det ene rognebæret etter det andre. For jeg sitter fast. Jeg sitter fast, Truls. Kan du ta og hjelpe deg med litt? Å, der kom jeg meg løs. Kommer ikke løs? Jo, det var det. Jeg fikk meg løs. Men jeg får sånn snu av den røde løken i sted. Jeg tror jeg er allergisk. For jeg er ikke politi etterforsket din. Og jeg er heller ikke kokket din. Men du må huske å bruke smaksløkene riktig. Og så må du huske å se på meg når jeg snakker til deg. Hei! Det er helt elementært. Det er mandag! Det er mandag! Nei, treff ikke helt på Stordal. Vi får ta og overlate den til Herman Flesvig. Hvor er kostymeskaftet? Nei, hva var det jeg skulle si? På EOTB? Jeg skulle si at hvor er sopelimen? Hvor er sopelimen? Her. Kom med penger, ellers så skyter jeg deg. Kom med litt på flekken, legg det på markene, og så tar jeg og grafser litt til meg, hvis ikke får du smake. Smake på mer enn smaksløkene til Hellstrøm. Ja. Jeg trasker i myren, det er så godt og varmt her. Men du må ta og komme med cash money, ja. Rett på flekken, for jeg tar de med meg sammen med tikseren opp i et rose helikopter. Ja, det er klinkende klart. Ja, som er den kristallkulen til Lille Bentres. Det er noen her. Det er noen under senga. Nei, jeg skal ikke inn på det blå rommet nå. Det har jeg ikke tid til, for der ble jeg bare herset med av onde ånder. Jeg ble felt. Hva er det som skjer? Nå har jeg fått nok av dette. Ludderet ditt. Nei, er det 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 heter? Jeg var veldig usikker på. Ludder? Nei, det er vel noe helt annet. Men jeg skulle bare si det at jeg hører ikke til hva hendte med Solveig. Nei, jeg hører til parterapi. Hæ? Hæ? Jeg trenger ikke å filme meg selv hele tiden, vet du. Men nå sitter en tysker nedi veien her. Ser dere den svarte flekken? Jeg tar og vender meg bort fra han. Tar min tur oppover her. Han sitter og chiller og slapper av og prater vel i telefon om sånn der med en annen tysker om hva det går i, men spør han vel hele tiden han om. Så hva er det med disse tuene hele tiden? Problemet med å lette på føttene av at det er så massive tuer her hele tiden. Det tror jeg må ta og avslutte dette, for jeg setter meg helt, før jeg setter meg helt fast i kongehuset av spindelvev og Ingrid Alexandres røtter her oppi over skogen. Rødt, nei, det er vel blått blod på dem, så